Kärleksång till Larissarnas sotina, skrevet av Trond Hansen. On English, loving song to Larissarnas sotina, text by Trond Hansen. Hei igjen! Det går fremdeles bra, håper jeg. Men det klart for en ny komiker. Han en god venn, han musikalsk, han morsom. Han heter Trond Hansen, og en stor applaus for Trond Hansen! Vel, vel. Jeg vet ikke om dere klar over det, men norske myndigheter driver og lurer oss. De driver og snikinnfører sånne tullelover, som jeg kaller det. Røykeloven et eksempel på en tullelov. Man innfører den ikke, man snikinnfører den sånn litt etter litt. Men kan du huske for noen år siden så var det lov å røyke overalt inne på utsteder. Inne på utsteder, i hvert fall. Så gikk det da en stund, og så fant man ut man skulle ha røykfrie zoner. Da fikk man bare lov å røyke i halve lokalet. Så måtte man ut på gangen for å røyke, og i fjor så tok man altså skrittet helt ut. Da måtte man ut på gata for å røyke. Og nå har jeg hørt rykter om at det innstramminger derfra i kveld igjen. Så jeg har fått beskjed om å si at hvis det noen som skal røyke etter 11 i kveld, så blir det satt opp busser til Elverum. Der kan dere røyke av hjertens lyst, det her. Ja. Jeg synes det går over alle støvelskafter med den røykeloven, altså. Jeg mener, jeg har en sjefer som heter Prins, den får jeg vel snart beskjed om å avlive, tenker jeg. Vel, heldigvis, som jeg sa, så finnes det mange alternative måter å ruse seg på. Og idrettsutøverne har vært veldig kreative i så måte. Ja, da, de siste årene har man tatt mange dopingfolk. Men da, det som fikk begeret til å renne over for meg, det var når de da tok hun lille, søte, russiske langrennsløperen, jeg vet ikke om du husker henne, Lasutina. Da tenkte jeg, nå har det vel kanskje gått et skritt for langt. Så da satt jeg med henne, og så skrev jeg en sang til henne. Den kalt for Kjærlighetssang til Larissa Lasutina. Når du hører så det en ekte kjærlighetssang der. Kjære, vil du være med meg hjem og sette sprøyter, kjære Lasutina mi? Sånne svære, feite sprøyter som går rett i blod og gjør at du går fortere på ski. Du kan gi faen i folk som skal klage og hetse. Vi skal ta med Daniel og Vamilile og is og metse. Vi skal kose ræva oss, og ingen skal få ta oss, kjære Lasutina mi. Kjære, vil du være med meg hjem og sette sprøyter, kjære Lasutina mi? Ja, ta rennefart og drit i skiforbundet, vi skal ha vår egen seierseremoni. Da skal vi klatre opp på pallen, du og jeg og Sami Repo, og tylle i oss kokain og hess og nes på epo. Vi skal kose ræva oss, og ingen skal få ta oss, kjære Lasutina mi. Lasutina Baranova, Jegorova, Danilova, Mylek, Mylek. Kirvis ned med immonen og isometse, Myllelø og Mylek, Mylek. Ja, la pensjonista hyle om de gode gamle tider. Det kult å stå på ski med kroppen full av steroider. De skal gi faen om vi røyker eller drekker eller spider, kjære Lasutina mi. Dette er bare manglet en gitarsolo. Kjære, vil du være med meg hjem og sette sprøyter, kjære Lasutina mi? Du skal få slippe å bekymre deg for lange og blatte bakker og bakglatte ski. Og når blodverdia stiger og vi føles ganske fine, kan det hende du får kjenne litt på mylegga mine. Vi skal kose ræva oss, og ingen skal få ta oss. Kose oss og feste, og ingen skal få teste oss. Kose ræva oss, og ingen skal få ta oss, kjære Lasutina mi. Tusen takk til meg. Og mens grisen står og hyr,